Hei! I denne videoen skal jeg vise hvordan dere legger til stengt veiløp og privat bom når dere rapporterer reiser i Dyrøresportalen. Vi står nå på siden som heter Besøk på reisen, hvor vi har lagt inn alle besøkene i korrekt kjørt rekkefølge. Og vi har også lagt til korrekt utgangspunkt og endepunkt for reisa. Vi klikker oss videre til fremkomstmidler. Vi ser her at det står legg til under de ulike type besøkspunktene på ruta vår. I vårt eksempel så kan vi tenke oss at det var på reise fra besøk nummer 1 til besøk nummer 2, hvor vi hadde et stengt veiløp. Vi må da velge legg til mellom besøk nummer 1 og besøk nummer 2. Så vi klikker da legg til, stengt veiløp. Deretter så ber systemet dere om å plassere markøren der veien var stengt. Da kan det lønne seg å zoome inn litt, så at vi ser at vi setter markøren på korrekt posisjon. Klikker da lagre posisjon. Deretter så må vi gi det stengte veiløpet et navn. Vi kan bare kalle det for test her. Deretter så får dere to valg. Dere kan enten velge å stenge veien kun på denne reisa, eller å stenge veien på denne og fremtidige reiser. Velger dere å stenge veien kun på én reise, så vil det være mest gyldig når det er for eksempel en trafikkulykke eller det forbigående veiarbeid. Men dersom veien er langvarig stengt, som for eksempel at det er langvarig veiarbeid eller at veien er vinterstengt, så kan dere velge å stenge veien på denne og fremtidige reiser. Vi kan si at veien i vårt eksempel er vinterstengt, så vi velger da steng på denne og fremtidige reiser, og steng i begge retninger. Systemet vil da huske at vi har stengt denne veien, og vil ikke foreslå den neste gang dere skal rapportere en reise. Vi klikker da på lagre stengt veiløp. Vi vil da se at det kommer et kryss her, som markerer at veien er stengt, og kjøreruta har oppdatert seg deretter. Dersom dere ønsker å slette det stengte veiløpet, så kan dere bare gjøre det ved å klikke slett. Dere kan enten slette den på denne reisa, eller på denne og fremtidige reiser. Vi lar den stå for nå. Vi kan også si at på reise fra besøk nummer 1 til besøk nummer 2, så hadde vi en privat bom. Vi velger da igjen legg til mellom besøk nummer 1 og nummer 2. Velger privat bom. Da må vi sette kronemarkøren der bommen var, så vi igjen så zoomer inn litt for å se at vi setter markøren på korrekt sted. Vi kan se at bommen var her. Velger lagre posisjon, så må vi gi bommen et navn, vi kan også kalle den for test. Velger da lagre privat bom. Her ser vi at det da kommer et kronesymbol som markerer at det er en bom der. Vi klikker oss videre til kostnader. Vi vil da se at kartverket har fanget opp en bom automatisk, som er den statlige bommen, og så er det bommen som vi har lagt til selv, som er privat. Vi må da fylle inn summen på den. Klikker oss da videre til tilskudd. Vi ser her at det stengte veiløpet ligger her, at vi har fått opp de to bommene. For denne reisen vil vi ha fått 117 kroner av fylkesmannen. Vi vil få dekt 40 kilometer av Geno, og 7 kilometer av Geno i tillegg til fylkesmannen. Totalt 47 kilometer. Deretter er det bare å klikke «Jeg bekrefter at», og «Godkjenn og send».